Hallo! Du vet hva jeg snakker om hvis jeg sier disse monsterene som står bak meg i hvitt. De som lager grønn energi. Hvis du vil se meg kritisere dette udyret, så må du se på Jæren Rundt. Serien kommer på Jærbladet sine nettsider. Det er helt befengt! Helt befengt er det!